Da skal jeg komme med noen tips til innleveringene, malene og rapporten og diverse. Og det går på de feltene dere skal sette inn, sånn som dato og klokkeslett. I oppgaven i brevmann så står det publiseringsdato. Og den finner de her. Jeg har ikke lykkes å finne den her på Mac enda. Men det går an å sette inn dato og klokkeslett. Men alt dette om det skal være, ja, når den skal oppdateres automatisk da. Men se, så kan du velge i kalender. Det kan du se her. I tillegg så i den rapporten så skal dere legge inn jeg tror det er antall sider og antall ord eller noe sånt. Og da går det på felt, og det finnes på Mac også. Det er noe som heter den der som er num characters, og så har du num pages, det var ikke characters som skulle ha inn i words. Men num pages, den der trenger vi ikke, for vi trenger ikke at det er hvor mange tegn vi har. Men num words, sånn. Da har vi tre ord og en side, så hvis jeg setter inn et par ekstra sider her nå, går på den, oppdaterer, så får vi også tre sider. Så kan vi skrive flere ord, oppdater den. Så det her er antall ord. Det her er antall sider. I tillegg så skal du først lage en brevmal. Den trenger ikke å fylles ut, selv om det ligger med eksempel på hvordan det ser ut ferdig utfylt. Altså det er kun malen vi skal lage der. Og når de lager mal, så er det her magien skjer. At den lager det som Word-mal eller dot, eller ja, dot.x, og ikke docx som er det vanlige. For hvis jeg lager det som docx og bare kaller det mal, så når de da åpner den, så vil de da jobbe i selve malen. Hvis de lager det som mal og åpner den, så vil det åpne seg en kopi av det dokumentet, sånn at ikke selve malen blir ødelagt. I oppgave 2 skal dere lage en rapportmal. Det er dere også å lagre det på samme måte. Og i oppgave 3 skal den fylles ut. Og det gjør de da ved å åpne malen og bruke den. Og når de da åpner en mal, så vil det stå dokument 1 eller alt det hvilket nummer dere er på. Som for eksempel nå så har jeg lagret den her som en test 2-mal. Så hvis jeg dobbeltklikker og åpner den, så står det dokument 2. Og dokument 1, for jeg har klart å åpne to stykker. Men det vil si at jeg ikke ødelegger selve malen. Det åpnes opp en kopi av dokumentet. Så det er det som er poenget med at dere skal lære dere å lage de malene. Og hvis dere da vil redigere malen, så må dere høyreklikke og åpne. Og da står det test 2 som vil si at vi jobber i selve malen. Så hvis jeg da skriver flere ord, og så passer på å oppdatere den. Og så lagre og lukke, og så åpne den ved å klikke på den. Så er malen oppdatert. Men hvis jeg skriver sånn, og lagrer den, så er den lagret som dokument 1. Og hvis jeg da åpner den der ved å høyreklikke og
Det åpner, så ser vi at den siste setningen ikke ligger i malen. Ja. Så da vet dere på en måte poenget med å lage noe som en mal, og ikke bare kalle det mal i filnavnet, for eksempel. Og de ser også at de har en sånn blå tjukk strek opp på ikonet i forhold til vanlig Word, som ikke har den blå streken oppå der. Da ser de om det er mal eller ikke.